Hei folkens, og velkommen til episode 2 av Knutar spiller The Forest. I dag tenkte jeg at vi skulle starte med å samle noe mat, få opp noen matressurser og litt sånn. Og så skal vi tenke at vi skulle bygge trapp fra platengen som vi bygde sist gang, og så oppover mot elva, tror jeg. Det blir litt kult. Vi kan få en trapp opp dit i hvert fall. Og så har jeg med meg tømmerhuggeren Venix. Han står nede på platengen der og vifter med øksa. Jeg tenkte... Nei, vi tar det på nytt. Jeg vet hvor kjedelig det er å se på noen samle tømmer hele dagen. Så da skal vi prøve å unngå det. Og eventuelt klippe bort litt tømmerepisoder, tenker jeg. Hvis jeg kan se hva jeg får til, så ser det litt bedre ut. En annen ting jeg tenkte vi kunne snakke om, eller hva som egentlig har skjedd, eller en slags oppsummering. For det hele startet med at jeg og min sønn Timmy, og nå ble jeg litt usikker på hva han heter, men jeg tror det var Timmy tror jeg, ja. Tok flyet til USA, antageligvis, det er litt usikkert. Så kom det noen turbulens, så vi krasjet på en øy. Så fikk vi se at det kom en kannibal, antageligvis høvdingen, om ikke helt feil, og tok da... Sønn Timmy er den ikke. De trodde nok at jeg var død, så de bare etterlot meg der. Men det er litt rart om de tok resten av passasjeren da. Det er litt rart at det bare er som er igjen. Så nå gjelder det da å prøve å finne sønnen min Timmy er det, ja. Og så må vi finne ut hva som egentlig foregår på denne øya her. Det er i hvert fall kannibaler, det vet vi. Men jeg la merke til i siste episoden at vi så noen telt og noen greier. Jeg kan undersøke litt mer i hva det var for noe i dag. Men først må vi få laget oss en sikker base, sånn at vi har liksom en safe place når vi drar ut og utforsker øya, så vi har liksom en hjemkomst da. For jeg vet ikke hva jeg skal si. Ok, da er det egentlig bare å sette i gang. Hallo. Jeg heter mannen. Ok, får vi gå inn her. Skal vi se om vi finner den trappa. Start. Skal vi se. Vi må ha custom. Hva heter det? Custom. Hold vi. Det må vi lage etter hvert. Skal vi se. Der har vi. Custom. Ja, skal vi se. Da var det plassert. Da skal vi legge denne da. Skal vi se. Der tenker jeg. Nei, den gikk. Det der er så vrient det der for å få den. Går ned i vannet da, ikke sant? Teit. Der tror jeg fikk det til det. Skal vi se. Da må vi jo selvfølgelig få den opp på steinen der. Tror jeg. Eller plassere den. Ser ut som vi kan plassere faktisk det på vannet. Det går ned i vannet. Men det finner vi ut når vi blir ferdig med den. Skal vi se. Da har vi tatt den opp dit. Da kommer vi også på en stein der. Da legger vi den. Det der er alltid en kunstverk. Og du legger opp det greiene der for å få det der perfekt. Skal vi se. Det er helv... Ups. Beep, beep. Nei, skal vi se. Hva er det en klok mann sa en gang? Skal ikke la sunn fornuft stå i veien for morsomme løsninger? Og her er et godt eksempel på det. Her er klunderette for å komme seg opp. Lurer på om jeg skulle bare gå rundt det. Og så bare gå opp at. Eller kanskje få det til. Ja. Det er litt dumt å bygge baser på nærheten av bekk. For det bråker jo mer enn det gjør da. Så, ja. Jeg tror jeg går rundt det. Det her var bare klunder ute. Alle de steinene bør bli natta, ser jeg også. Jeg må snart spise, ser jeg. Oi, skal vi se. Rundt her nå bør bli natta. Enda ikke vært i oppdaget, det er ganske godt gjort, altså. Jeg regner med å gjøre denne episoden her. Finner jeg meg ikke. Det som saken er, hvis du blir oppdaget, så kommer du med regelsmessig antageligvis, og så driver og terroriserer. Skal vi se, der ja. Da fikk jeg den opp og bare få den ned i bakken. Eller neste.
Hvis vi får den nede i bakken som står litt opp, så kan vi ikke kjøre sånn der wood-tralle på den. Sånn. Det ser jo ut som et mesterverk. Jeg kaller det ingeniørens mesterverk. Skal vi se. Ui! Sånn! Oi, jeg synes jeg hører noen, det. Hørte jeg noen? Ja, da, jaggu. Holy. Macaroni. Gjemme seg. Oi, oi, oi. Nå har jeg, tror jaggu jeg oppdaget nå, jeg. Typisk. Ja, tømmefløteren, det der. Venix. Come back, Venix. Ja, på vei. Ja, første gang han spiller det spillet her, så han har sikkert fått litt sånn panikk. Da tror jeg vi rett og slett skal jukse litt. Jeg tror vi jukser litt av greiene her. Vi tror vi skal sove, for da kommer vi bort natta med en gang. Der. Litt igjen å jukse er lov. Ny dag, nye muligheter. Da får vi bare sette i gang med denne trappa, og få den opp fortest mulig. Selv om egentlig ikke er noe hastig prosjekt da, men det er greit å få den opp. Se han svømmer da. Ja, da kan han egentlig... Ja, det er et skikkelig prosjekt det der. Jeg synes det ble ganske fint da. Oi, det var noen stein... Ja, to stein. Ja, vi har laget en øks som du ser. Oi, den der funker mye bedre øksa når du samler tømmer. For når jeg slutta episode 1, så fikk dere ikke se at de fullførte det huset der. Så jeg, når jeg avslutta episoden, så bygde jeg det huset, og så for å save i gamen. Så da bygde jeg en øksa der også. Da trenger du vel litt grann... sticks, en stein, og så tøv. Tøv fant jeg fra den båten nedpå der. Og som du ser, så går det mye fortere enn vanlig sånn øks. Eller brannøks, da. Men det er ikke, altså hvis det kommer sånne kannibaler, så er brannøksa bedre, for den der er litt treigere å slå. Den er litt tyngre, og... Ja. Men til høgging så er den fullstendig brukbart. Og vi ser, det der er litt sånn buggy. Altså, du må finne, du får ikke bare lappe... Der fikk jeg tømmer. Det er så vanskelig å finne det pointet der du kan legge på tømmeret. Noen ganger så er det midt i lufta der du ikke lager... Da må du eventuelt lage stillage. Og så blir det ekstra mye jobb, da. Prøv å unngå det. Oi. Så skulle jeg finne noe mat. Nå kan jeg vise å treg den der øksa her. Har ikke sjans. Den her er mye mer kjappere. Finne det dyre. Ja, det er litt sånn klippet å gå rundt i skogen her. Det er mye, mye kjappere i forhold til den der stein. Oi, der er den campen. Oi, var det? Ja, vi prøver å ta den først. Jo, her er den campen jeg så i episode 1. Oi, kjedelig. Men den her skal utforske litt nærmere når vi får opp den der... Se egentlig hva som... Finn ut hva som egentlig har skjedd her. Du ser kamera. Det ser ut som de har filmet. De har filmet etter henne. Det er... ja. Jeg lurer på om vi sparer det til litt senere, så vi får opp det der... trappa litt sånn småttere. Nå ble vi oppdaget sist da, så nå får vi sikkert mye besøk av de der... kannibala. Eller ballene da. Åh, så jævla bra. Jeg skal finne ut det bæret. Er det spiselig, de blå bærene? Der. Svart-hvit. All fat color. Black terrible, ikke det toxin. Ok, det er giftig. Det her er spiselig. Du skal få energi, tror jeg. Ja. Energi. Så der har vi tømmermannen, ja. Tømmerfløteren. Nå skal vi prøve. Skarpil og bue er mye enklere å jakte. Jeg tror... Ja! Yes! Oi, den pelsa vi fort, skulle du si. Det er litt sånn kommunarbeid. En går rundt og jakter og koser seg, en annen står og høgger tømmer for alle livet.
Typ den kommunen jag jobbar. Ja, får hjälpa till lite. Där. Jag tror vi ska lage sånn tørkestativ, skulle jeg til å si. Og tørke kjøtt. Eller å finne det. Jeg så det her i sted, sånn. Det er så mange ting. Der. Jeg har plassert det pent der, for da kan vi bare tørke kjøtt og sånn, så kan jeg slippe det og varme opp på bålet. Så bare lar vi det tørke på den. Og så er det bare å spise. Med mange sticks. Lalalalala, stikk, stikk, stikk. Vi, og så de siste stiksa. Der, sånn, da var den ferdig. Skal vi se, da må jeg bare komme oss opp her. Det er nesten umulig uten denne trappa. Ja. Da bare ta kjøttet, og så legger vi det på. Prøver der, ja. Legger den på. Legger vi på alt av kjøttet vi har. Når det står tørktur, så kan du bare rett bare spise. Det blir som en tørrfisk opplegg. Du bare spiser rett av etterpå, slipper å varme opp og sånn. Så er det klart. Sånn. Det var alt. Så har vi en snackspar. Ja. Det er bare å fortsette. Tja. Her har vi tømmefløteren igjen, ja. Nå er den laget for nå, da. Yes. Ja, ja, det er tømmefrakt opplegget. Oi. Å, løp, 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 løp. Åh, oh shit, se hvor rask han er da. Åh, dæven han hopper. Ok, jeg tror vi må bygge mur etter hvert da. Ok, kom an, kom an. I kill you! Åh, åh. No. Null kontroll. I'm psycho. Yes. Det var et første offer. Ok, det går nedover. Det er ikke mye vi igjen trenger nå. Oi, dogger på med litt gjørme, kamuflasje. Åh, som han skriker! Tja! Åh, litt liv, litt liv. Back, back, back. Christian. Nei, men det er Venix. Busted. Litt parasett, Maja. Åh, dæv, det der var rekord. For et hopp. Ok, nå må vi regroupe her. Kristian? Ups, Fenix mener jeg. Bra jeg ikke... Bra jeg ikke bommer. Lies. Den gale viking. Ok, bare begynne å jobbe igjen da. Hvis jeg ser på det her... Fenix, det er ikke hvis jeg ser på det her som det her var så jævla stort. Ja, jeg lurer på om vi skal ta en liten speed-up, jeg. Bare sånn liten sånn økt. En boost-økt. Venix-trimmer for noe? Så han later seg da. Ikke noe kommune dette her, altså, Venix. Holy shit, the life has a mess, but I made it. Nå ser du at når vi blir oppdaget, da kommer de hele tiden. Nja! Fresh meat. Da mangler det bare 32, 30, 30. Ja. Hadde det egentlig vært supert å få blitt ferdig med den der i denne episoden her. Men jeg tror nå begynner det å bli natta også, så jeg tror rett og slett vi avslutter denne episoden her, så får vi gjøre ferdig den brua, nei, ikke bru. Ja, nå har jeg glemt hva det heter. Trappa, en tredje episoden tror jeg vi gjør ferdig den. Sånn at, ja, vi tror vi får nå bli natta, og dere vet hva som skjer om natta, og da er det Texas ute her, så ja. Håper dere likte videoen. Husk å like og kommentere om dere har noen spørsmål. Og når dere ikke follower oss, eller meg, så kan dere gjerne gjøre det.
ved å trykke på abonner og follow. Det har vært supert. Så ses vi til neste episode. Ha det!